Singapore to Ceylon or New York. Han talte många språk och han lärde oss ensam. Om en känd och aktet damerna härfram, den mäktigste i hela USA. 4000 långa kilometer beskrevet av poeter, jag kände dig en gång. Karer, vi har punkter. Nej, och så nå daget. Jag visste det. Det måtte ske, och så halv tre om natten. Jag vill hem. Ja, men det vill vi och det. Men vi har inte lust att gå. Åh, vi får ta detta med fattning, gutter. Här må iverksättas en kriseplan. Alltså, det vi vet är, vi har punkter. Vi har inte reservhjul. Med andra ord, vi må skaffa oss ett däck. Og hvor får vi fatt i et dekk på denne tida av døgnet? Du, Egon, det ligger en bensinstasjon over veien her. Hva er det du sier? Våre sorger er over. Ja, men det er stengt der, alle lys er slokka. Det er ikke et menneske der. Ja, ja, desto bedre, så sparer vi den utgiften. Du, Benny, hva slags stasjon er det der? Det er en ESO-stasjon. Ja, da blir det vel ESO-stålradial, da.
Det beste er godt nok. Å nei, å nei, å nei. Hva er det for noe nå, Egon? Ja, men hører du ikke hva Kjell sier da? Esso stålradial. Ja, ja, da får vi sitte i bilen og vente til de åpner da. Hvorfor det, han? Fordi at Esso stålradialdekk er så rimelig at det lønner seg ikke å stjæle dem. Summer evening on the Champs-Élysées, a secret rendezvous they plan for days. I see your faces in a crowded cafe, the sound of laughter as the music plays. Hva er han Kjell driver med? Nå har han ikke sagt et ord på 2 timer. Kryssor, han prøver å utvide sin horisont, og det tar tid, det vet jeg. Hvordan går det, Kjell? Skal vi hjelpe deg? Berømt mann på 4 bokstaver. Egon! Jeg skal frem til et rovdyr. Ørn! Ørn! Det er jo en ful, det jo. Morsom, du har vel ikke noe å le av, vel? For du vet jo ikke noe du heller. Jo, da jeg gjør det. Ja, men si da, Egon. Ja, vær så snill da. Kan vinne 100 kroner på dette her. Kan vi? Alright, da skal jeg hjelpe deg. Tenk på Esso bensin. Esso bensin? Mhm. Og ja, ja, den var lur. Mm. Det blir tiger. Akkurat. Tiger på tanken, det var Esso. Så smart du, Egon. Ja, jeg er kjent for å være av det, jeg. Den var god. Tiger. Ja, det lønner seg å tenke Esso. Som är utan slut. Se
sa svalor högt emot den himmelblå. De har nått sin dröm om frihet, så vill jag också känna det. Jeg har en plan. Vi blir millionærer. Oh, nei, nei, ikke nå igjen. Altså, hør da. Det vi skal gjøre nå, det å bryte oss inn i Nasjonalgalleriet og stjæle brudeferden i Hardanger. Nei, Egon, det ikke mulig å få solgt den. Alle kunsthandlere vet at den henger i Nasjonalgalleriet. Nei, nei, et øyeblikk. Her har jeg tromfen. Vi har en kjøper. Det en gæren samler i Tyskland. Åh, oh, Helmags Egon. Ja, vi må bare sette oss ned på et rolig sted og planlegge kuppet. Og da foreslår jeg hjemme hos en Kjell. Ja, men hun Valborg hjemme, og hun liker ikke sånne kupp akkurat nå. Ja, altså må Valborg ut. Ja, men vi kan ikke kaste Valborg på gata. Og så kan jeg ikke love en million heller. Det har gjort så mange ganger før. Nei, nei, helt riktig. Men hvis Valborg går frivillig ut, blir borte et par timer, og attpåtil blir som en sol, du fornøyd da? Ja, just da, Egon. Men det tror jeg en umenneskelig oppgave. Nei da. Har ikke dere en sånn SO-stasjon nede på hjørnet? Jo, men... Ja, det saken bifta jo. Vi sender av Valborg dit. Ja, men hva skal jeg gjøre der da? Hva du skal gjøre der? Det jo SO-butikk der jo. Skjønner du ikke det? Og der har de aviser og sjokolade og mineralvann og potetkuller og sigaretter blant annet. Ja, den ikke dum. Ja, men den dyr. Ja, men de utgifter til inntektservervelse. Ja, men nå slipper Valborg løs i SO-butikken, og der har de nesten alt. Da blir det ikke mye jeg ser til den millionen. Gone. You said you'd break the world from a sweet melody.
Benny, hva det for en bil som står utenfor her? Den har stått her i hele dag. Ja, mener du den som står der? Ja, ja, jeg har sett den, jeg jo. Og karer, vi må være forsiktige. Kanskje det purken som skygger vår? Her får den late som ingenting. Nei, nei, men hold opp, hør litt på meg. Ja, ikke spill så overlegen, da. Nei, ja, men den bilen dere så redde for, det jo vår bil. Det noe tull, da. Vår grå, den der jo lys og blå, den jo. Ja, ja, samme merke riktig nok, men... Neida, neida, den vår. Det helt sant. Kors på halsen. Bare gå ut og se på skiltene. Ja, har du lakka den om, da? Ja, og hvor har du fått penger til det fra? Ja, jeg har ikke lakka den om. Vi har hatt lyseblå bil hele tiden. Ja, den har kanskje sett grå ut, og den har jo vært nok så møkket. Jeg har bare vasket den. Ja, ja, men vi har vasket bilen før. Vi er jo like grå har den vært. Ja, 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 ja. Men det kommer at vi ikke har vasket den hos Esso. Hvis du lurer på hvilken farve bilen din egentlig har, vasken hos Esso. La den lille vinden synge om min lengsel. La hvert tre i skogen kjenne til min sorg. La hver stjerne lyse ned og vise veien. Fra nå av vet jeg ikke hvor jeg går. Du sto alltid ved min side når det stormet, og du viste meg hva livet har å gi. Og jeg lever for den tid vi hadde sammen, men gråter for jeg vet den forbi. Minner er en trøst mens tiden går, går, går. Livet er alt for vanskelig iblant. Det går opp, det går frem, det går fort, det går ned, ned, ned. Tenk om vi kunne leve om igjen. Det er underlig å gå her helt alene. Litt uvirkelig å leve uten deg. For det virker som om hele verden stanset da kalde vinder skilte deg fra meg. Minner er en trøst mens tiden går, går, går. Livet er alt for vanskelig. Vi kunne leve om igjen. Minner er en trøst mens tiden går.
vi kunne leve om igjen. Det går opp, det går frem, det går fort, det går ned, ned, ned. Det går opp, det går frem, det går fort, det går ned. Du, Egon, jeg har fått en morsom idé til ferien. Hå? Ja, Valborg og jeg skal på bilferie. Og så kunne vi ikke bli enige om hvor vi skulle dra, og så fant jeg århundres morsomste vri. Sier du det? Ja, du vet at hvis en skal på bilferie, ja, så er det jo nok så avhengig av bensin, ikke sant? Jo, det er klart det. Ja, og da fant jeg ut at vi skal kjøre fra Esso-stasjon til Esso-stasjon. Vi tar Europaveien mot Hamar og følger Esso-skiltene. Jeg skal skaffe meg et kart over alle Esso-stasjonene, og så drar vi. Fra Esso-stasjon til Esso-stasjon? Ja, ja. Ja, er ikke den god? Jo. Morsom! Det, ja. Hvor lang ferie har du? Et par år? Nei, men det kan da ikke være så mange Esso-stasjoner i landet. Ja, ikke det nå! Det, er du klar over at det finnes Esso-stasjoner over hele landet? Ja, du får sende meg et kort fra Finnmark, da! Sa du Finnmark? Jøss, er de overalt, disse Esso-stasjonene? Overalt! Du, vet du hva? Nei! Ja, men det bør du vite, du som skal på bilferie. Esso har til og med stasjon på Svalbard. God ferie! Who's gonna water my plants? Who's gonna patch my pants? And who's gonna give me the chance to feel brand new? Who's gonna iron my shirts? Who's gonna kiss where it hurts? And who needs a man when he flirts the way I do?
always sunny in the rich man's world. Altså, karer, bak denne døra her befinner det seg et pengeskap med 1 million i sedler. Hilmaks, Egon, vi omtrent på Mallorca alltid. Nei, ikke mas. Først må vi gjennomføre kuppet raskt, effektivt og ikke minst lydløst. Ja, men kan ikke dette være farlig? Stille! Det ingen sjanse for at vi blir tatt. Jeg har koblet ut alarmen. Du helt rå, Egon. Takk, jeg vet det. Det bare et lite problem. Ja, det var det jeg visste. Stille, har jeg sagt. Det stummende mørkt der inne. Og for at vi skal få arbeidslys, sendte jeg Benny ut etter nye batterier. Har du dem, Benny? Her, SO-transistorbatterier med merket bruksområde. Og det betyr bare at batteriene skreddersydde på en måte. Hvordan da? Ja, det tre typer. En merket med pære, altså lommeløk. Ja, ja. En med noter, kassettspiller, ikke sant? Ja, akkurat. Og den tredje med tannhjul. Det greit. Som sagt, skreddersyd hver til sin bruk. Her flott, hva? Ja, Valbo går også alltid til SO når... Ja. Da legger du bare riktig batteri i løkta, og jeg tar seifen. Og jeg holder meg i bakgrunnen. Akkurat, ja. All right, så går vi. Kom nå, Benny. På med løkta. Men hva i svarte... La du inn det batteri med note på nå? Neida, det ikke løkta som spiller. Jeg prøvde å ha sagt det i sted. Valborg har også kjøpt sånn transistbatterier hos SO i dag. Og så tok jeg med kassettspilleren, for jeg tenkte vi kunne trenge litt musikk til arbeidet. Takk skal du ha! Jeg tror jeg ser en vogn som på vei. Den alt som jeg noen gang har eid. Tror jeg ser meg selv der på vognen sent mot kveld. Det virkelig at jeg på vei mot vest? Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Oh, Mississippi, du min venn. Jeg tror jeg ser et land som kan bli mitt. For min drøm
et ensomt lite sted. Og ved mitt hjem renner elven stille frem. Ja, her vil min drøm bli virkelighet. Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Oh, Mississippi, du min venn. Så var det sant, de sa at her finnes alt. Jeg kjenner duft av roser og fjord. Her vil jeg bo, her skal høy og korn få gro. Jeg vil bygge, jeg vil leve, jeg vil tro. Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Oh, Mississippi, du min venn. Jeg ser en vogn som stadig på vei. For min drøm, den har brakt meg langt av lei. Sitter for meg selv der på vognen sent mot kveld. Kanskje virkelighet en dag vil gi meg fred. Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Oh, Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Mississippi, du min venn. Oh, Mississippi, du min venn. Hvor en Egon henne? Ute av handler. Hva da? Olje. Olje? Ja, olje. Hvordan olje da? Nysgjerrig du har blitt da. Ikke mulig å få lest avis engang på grunn av dette maset ditt. Han kjøper motorolje. Til bilen? Ja, selvsagt. Tar det så lang tid det, ja? Han skal ha Uniflo. Og hva det for noe? Det er Esso helårsolje. Ja. Må man bruke Esso? Nei, må ikke, men Egon foretrekker den beste. Ja. Der kommer den. Her er jeg med SO Uniflo. Du, Egon? Ja. Det er en bensinstasjon på hjørnet her. Og nå er du her borte i nesten en time. Jeg gikk til SO, for der får jeg Uniflo helårsen. Det er olje, det. Skål, gutter. Ja, men gjør sånn, nå tørner du for en Egon. Se der, nå drikker han olje også. Nei, slapp av, dette er en ølboks, det. Olja står der borte, den. Jeg ble litt engstelig, ja. Nei, nå får du bremsa. Kan ikke drekke motorolje, vel? Selv om den er fra Esso. We have
Karre, i dag foreslår jeg at vi går ut og koser oss. Helmags Egon, ut og se på livet. Akkurat. Svinge seg på lesten. Jeg din tango-kavalier. Mener du at vi skal gå ut blant folk? Akkurat. Spise godt og kose oss. Ja, men ikke vi etterlyst for tiden? Ja, vi har nettopp slepp ut, jo. Og ja, visst, ja. Men hvor skal vi gå? Esso Taverna. Ja, ikke det veikro, ja. Nei, Egon, ærlig talt. Du skuffer. Å, et øyeblikk. Husk, vi ikke millionærer. Nei, vi ble tatt. Ja, jeg ikke ripp opp i det, ja. Altså, Esso Taverna har rabattkort. Kjøp 7 middager, få den 8. gratis. Den er god. Ja, da tar vi 3 av den 8. middagen, da. Da blir det helt gratis. All right, vi tar med oss jentene, får rabattkortet og bollevårs. Det er god mat der, lett å parkere og stellerom for unger, står det her. Få se. Ja. Ja, du ser fint ut på bildet også. Ja. Åpent fra 8 til 22. Ja, ser bra ut det der ut. Ja, det er vi enige da. Hva? Vi feirer løslatelsen fra bossen med middag på Esso Taverna. Esso Taverna, et godt sted å sitte inne. Er vi klar? Ja. Ja, du har fylt tanken, mener jeg. Ja da, jeg fylte for 5 kroner. 5 kroner? Ja, men det er jo... Nei, ja, da får vi kjøre og fylle ordentlig, da. Vi kommer jo aldri til zonen på denne måten. Ja, men hva skal vi i zonen gjøre? Overlatt det til meg, det er et postkontor der. Og har du fått pakke? Nei, men vi får. Nemlig uten legitimasjon. Å nei, ikke nå igjen. Det kommer til å gå gærlig. Jeg føler det på meg. Nei, slutt å føle. Altså, bensin først, og da må vi til Esso. Akkurat. Esso.
Hele Magsegon. Ja, men hvorfor må vi dit da? Er det billigere? Nei. Bedre bensin? Nei, det er ikke det. Ja, går bilen bedre med så? Nei. Er det superbensin kanskje? Alle har super, din tulling. Ja, men hva er for noe spesielt med SO-bensin da? Ingenting. Det er bare det, skjønner du, at Olsenbanden kjører på SO. Akkurat, det har noe med stil å gjøre. Olsenbanden kjører på SO. Det låter ganske flott. Ja. Nå blir jeg Valborg stolt. Ja, men det tror jeg ikke SO blir. Som det rister i bilen i dag. Er det dårlig vei her? Nei, da, vi kjører jo på motorveien, Josef. Det er fin og plan asfalt.
Ristingen kommer at Benny har skiftet dekk. Ja, skiftet på alle fire hjulene, Dag Morris. Må være godt skudd når han skal ut på tokt. Ja, men vi må få gjort noe med dette her. Jeg får vondt, hjertet mitt har byttet plass tre ganger siden vi startet. Ja, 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 Benny, jeg enig med Kjell. Ja, det rister vel mye nå. Ja, men dere kan vel ikke forlange at jeg skal avbalansere hjulene også, hjemme i bakgården. Jeg driver ikke bensinstasjon heller. Nei, det sa du det. Vi kjører inn til ESO ved å få avbalansert hjula. Ja, vær så snill. Nyrene mine danser tja-tja-tja bak her. Ja, det er Benny. Kjør inn på nærmeste ESO-stasjon, du. Der har de skikkelig dekkservice med førsteklasses utstyr. Ja, bare et lite spørsmål. Ja, ja, bare slapp av nå da. ESO-folket avbalanserer hjula, så det blir som å kjøre i himmelseng. Sier du det? Ja, da slapp av. Stol på ESO. Tror du de klarer å avbalansere meg også? Med noen få ord til deg, med noen små ord vil jeg gjerne si hva jeg føler nå. Du gjør meg så glad, og hvis denne sang får sagt hva jeg tror, vil jeg få si at jeg tror det finnes ingen tvil hvis du bare vil. Kom, sitt deg her litt nærmere. Lukk øynene, og du vil se jeg har rett. Jeg ikke lett. Det som å bli født på ny. Vi svever på en drømmesky, og vi kan la det bli for alltid. En liten sang med noen få ord fra meg, med noen få ord har jeg prøvd å si at jeg elsker deg. Sett deg her litt nærmere. Lukk øynene, og du vil se jeg har rett. Jeg ikke lett. Det som å bli født på ny. Vi svever på en drømmesky, og vi kan la det bli for alltid. Jeg prøver å si at jeg elsker deg.